Forrige gang på Total Drama Island. Camperne fikk testet overlevelseskunnskapene sine da de tilbrakte hele natten på campingtur i skogen. Katie og Seris vennskap ble satt på prøve da Katie mistet retningssansen og førte dem på villspor. Duncans vanvittige evne til å fortelle spøkelseshistorier skremte vannet av morderabborene. Og Izzy spilte jordrotten et puss med å kle seg ut som bjørn. Uheldigvis så dukket opp en ekte bjørn, og jordrottene tilbrakte natten i et tre. Noe som de syntes var pyton. Cody tisset i buksen sin, og så ble det regn. I det hele tatt, ingen fikk noe særlig søvn i går natt. Til slutt ble det morderabborene som fikk hodet på blokka. Katie fikk ingen marshmallow. Ja, utfordringen var tøff den, og hvis jeg har noe å si på det, skal dagens bli enda tøffere. Heldigvis har jeg det. Hva slags skrekkopplevelse har vi planlagt for camperne våre? Finn det ut nå på Total Drama Island! Hei, mor og far, jeg har det bra. Dere to kan slappe av. Dere spurte hva jeg ville bli. Nå har jeg svaret og er på glid. Jeg vil jo bli kjendis. Leve livet i sus og dus. Bli med meg en tur, for jeg er fus. Jeg vinner og ingenting kan stanse meg på min ville vei. For jeg vil jo bli kjendis. Na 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 na. Total Drama Island. Katie ville ønsket at du fortsetter. Kom igjen, så går vi tilbake til de andre. Katie, jeg savner deg. Det var en lang avskjed. Hva er det dere vil, folkens? Kommet for å hovere? Vi har litt dessert til overs etter Tuck-shop-festen vår. Vi tenkte kanskje dere ville ha? Så liksom er dere bare snille? Ok, Owen får pesta hytta vår, og vi trenger et sted å være. Æsj, dude, ass. Nei! Jeg mener nei takk, jeg er mett. Er du på slankeren, eller? Nei, jeg liker bare ikke grønn gelé, ok? Slange! Chill, dude. Det er bare en gummiorm. Sorry for at jeg klikka. Jeg er hysterisk på slanger. Det skjønner jeg godt. Høner gir meg frysninger, kompis. Er du redd for høner? Wow, det er skikkelig ut å kjøre, ass. Så plutselig hadde alle denne store delefesten rundt bålet. Som bedt om gnålte opp og ned om hvor livredd hun er for å bli dekket av insekter. Harold er redd for ninjaer. Selv Heather innrømmer at hun er redd for sumobrytere. Hva min største frykt er? Jeg tror å bli levende begravd. Å gå gjennom et minefelt på høye hæler. Å fly, folkens. Det er skikkelig skummelt. Jeg ville aldri gått inn i et fly. Aldri! Jeg er redd for hagl. De er små, men dødelige, ass. Å bli forlatt alene i skogen. Stygge frisyrer. Ja vel, jeg bytter min. Det er så mer skremmende enn et minefelt. Og måtte desarmere en bombe under press. Jeg er egentlig ikke redd for noen ting. Pisspratt! Oi, jaså? Vel, nøyaktig hva er din fobi, herr vet alt? Celine Dion-papplatesilhuetter. Unnskyld meg? Jeg fikk ikke det helt med meg. Dude, sa du Celine Dion-papplatesilhuetter? Jeg bare elsker Celine Dion. Var en silhuett. Du vet, de pappgreiene som står i musikkbutikken og
Ikke si det, du. Som liksom er full størrelse, men en flat Celine. Så hvis vi hadde hatt en papplatesilhuett nå? Klapp igjen, da. Og hva med dere, da? Ok, greit. Jeg hater mimere. Skikkelig mye. Og du da, Courtney? Du er redd for noe. Spytt det ut. Nei, ingenting. Det var ikke det hun sa i går kveld. Duncan, har du noen gang tenkt på at jeg kanskje bare jattet med deg og den dumme historien din? Ja, ja, prinsesse. Hva som måtte passe deg. Klapp igjen! Campere, deres neste utfordring er en liten lek jeg liker å kalle Fobifaktor. Vær forberedt på å møte din verste frykt. Verre enn dette? Vi har problemer. Og vårt første offer er Heather! Møt oss alle i teatret. Det er sumotid. Gwen, du, meg, stranden. Noen få tål med sand. Vent, hvordan kunne de vite at det var det dere fryktet mest? Fordi vi fortalte dem det. Ved campballet i går kveld. Hva min største frykt er? Jeg tror å bli levende begravd. Vent, lyttet de på oss? Det er et reality-show, Einstein. De lytter alltid på oss. Men det er som avsnytting. Sjef Hatchet, hadde ikke du en spesialbestilling til Tyler her i dag? Høner gir meg frysninger, kompis. Vet de knålte opp og ned om hvor livlig hun er for å bli dekket av insekter? Stygge frisyrer. Å fly, folkens. Det er skikkelig skummelt. Jeg går aldri inn i et fly. Aldri! Heather tok utfordringen og gir jordrottene deres andre poeng på resultattavlen. Bridget begynte ganske selvsikkert på sine 6 timer alene i skogen. Jeg er ikke redd. 6 timer her ute er ingenting. Det er nok luft for en time. Du trenger bare å klare 5 minutter. Så lenge vi bestemmer oss for å grave det opp. Ikke morsomt, Chris. Yeah! Tar en pilla? Jeg skal lytte hele tiden. Bare rop meg hvis du får panikk, så graver jeg det opp. Farvel, grusomme verden.
sorry for at jeg klikka. Jeg er hysterisk på slanger. Hei, dette fikser du, ass! Den blunka! Det betyr at du liker deg. Det er den minste slangen i verden, DJ. Kom igjen! Ja, men den er slimete og skjellete og skjelvende. Vi trenger dette poenget, DJ. Kom over det! Hva? Vi er på vei til taperbyen igjen, folkens. Skjønner? Frykt sitter bare i hodet. Lever du fortsatt der nede? Bare 3 minutter til. Og så graver du meg opp, ikke sant? Ikke vær redd. Jeg går ingen steder. Jeg sverger. Jeg må ha en slags avledning. Fortell meg en historie. Hvorfor hater du mimere så mye? Moren min tok meg med på et karneval en gang da jeg var 4 for at jeg skulle få se elefanter. Jeg var overlykkelig. Ja, Jeg var så opptatt med å se på dem at jeg mistet henne et øyeblikk. Jeg ropte ut, men da jeg snudde meg, var alt jeg kunne se dette grusomme hvite fjeset med svarte lepper som lot som det var meg. Jeg skrek og prøvde å rømme, men hver gang jeg snudde meg, var han der og lagde en ekkel liksom-løping og hylegrimaser. Trent? Bare snakk med ham, dude, og be ham om å gå vekk. Ja vel da. Vi har 2 minutter til Gwen er ferdig. Cody, det er din tur. Og måtte desarmere en bombe under press. Greit, Cody. Denne søppelbomben smeller om nøyaktig 10 minutter. Alt du trenger å vite for å desarmere den, står på disse skjemategningene. Hva? Aldri i verden, jeg kan ikke gjøre dette. Da foreslår jeg at du finner deg et trygt hjemmested, kompis. Ses, dude. Vent, skal du ikke se på? Aldri i verden! Det er en ordentlig bombe, dude. Det er ikke noe vegg der, dust! Slutt å være ekkel! Vel, nøyaktig hva er din fobi? Celine Dion-paplate-silhuetter. Hun er pen. Hun er snill. Bare 1 klem, og så er det over. Den ser helt levende ut, på en måte. Dude, hun er lagd av papp, jo! Kom deg på banen! Hei. Det er greit hvis du ikke klarer det. Jeg skal prøve. Du klarer dette. Ja vel. Ja vel. Duncan, du er herlig. Ha, jeg fiksa det! Hva er i veien, mimer? Kan du ikke svømme? Stopp! Sminken din kommer til å renne. Ta den, sminkedokke, dust! Kjapt tenkt, Trent. Dessverre tror jeg ikke tingene går fullt så glatt for vår venn Jeff. Jeg er redd for hagl. Det er små, men dødelige, altså. Se, den skyen følger etter ham. Å, den er som hans egen babysky. Jeg vil også ha en. Her, lille sky.
Kan du få skyen til å gå lavere og piske ham litt hardere? Du er en syk type. Men ja. Stilig, ass. Hei, føler du av og til at du har glemt noe? Noen ganger. Vanligvis ignorerer jeg det, og følelsen forsvinner. Se nå. Jeg skal begrave ham i hagl. Begrave? Å nei! Gwen! Greit. Bridge, du fikser dette. Det er bare 4 timer og 15 minutter igjen. Ikke engang bry dere om å prøve å skremme meg, produsentfolk. Hva var det? Hvis jeg skulle gjette, vil jeg si Cody nettopp sprengte seg selv i lufta. Ups. Er det noen her? Jenter? Damer? Noen? Gwen, du klarte det! Hun klarte seg! Hun klarte seg! Vi klarte det! Faktisk vil jeg gjerne takke produsentene for å få meg til å møte frykten min. Jeg er stolt av meg selv. Det var virkelig ingenting å være redd for. Vi klarte det! Vi klarte oss gjennom hele dagen. Er du klar? 1, 2, 3! Jeg hadde helt glemt hvor søt du er. Å, fy søren! Det er du også! Ja vel, folkens. Vi nærmer oss avslutningen. Tyler, i din utfordring må du være i denne innhegningen i 3 minutter, sammen med disse hønene. Du fikser det, Tyler! Ja, hvis du ikke er helt kylling. Jeg er ikke sikker på om vi kommer noen vei med dette. Tyler, dette er den siste utfordringen. Slutt å være så jentete! Du er nødt til å gjøre dette, ellers så taper vi. Faktisk, hvis vi regner litt, så kan dere umulig vinne. Stillingen er 7-3. Ikke nødvendigvis. Vi har en utfordring til vi skal gjennom. Hvem? Det kan ikke være meg. Men jeg sa jeg ikke. Du trengte ikke å si noe. Vi ser alltid på deg og dine reaksjoner. Nei! Jeg mener nei takk, jeg er mett. Jeg liker bare ikke grønn gelé, ok? Jeg visste det! Sa ikke jeg til dere at de drev med avsnytting? Hvem bryr seg? Det spiller jo ingen rolle. La oss gjøre det interessant, da. Jeg gir deg trippelpoeng hvis du klarer å utføre den. Du er redd for gelé. Klapp igjen! Bare den grønne typen. Den er som sukkeraktig skjelvende snørr. Du kan møte frykten din og stupe ned i dette bassenget med gelé, eller la laget ditt tape nok en utfordring. Dette er galskap. Jeg kan faktisk dø når jeg gjør dette. Åh, dette er bare slemt. Den er sikkert varm allerede. Varm, grønn gelé. Snørrete dyssen. Du får meg ikke til å gi opp. Sånn skal det være. Klatre videre. Hun prøver bare å psyke deg ut. Som du sa, Courtney, det er greit hvis du ikke klarer det. Er det? Men da taper vi. Jeg klarer det ikke. Jeg kommer ned. Og det var det. Jordrottene vinner immunitet denne uken. Igjen. Jeg er så flau. Hvordan kunne jeg være så svak? Jeg fortjener å dra hjem. Greit, slutt nå. Du er patetisk. Vis litt selvsikkerhet, Courtney. Du hadde rett, Gwen. Den er varm.
Det er bare 2 marshmallow igjen på denne tallerkenen. Dere 3 fullførte ikke utfordringene deres i dag. En av dere drar hjem i kveld og kan ikke komme tilbake. Aldri! Det neste navnet jeg kommer til å si er Bridget. Kveldens siste marshmallow går til Courtney. Du fikser den høna neste gang, dude. Ser ut som en ny hakkorden er på gang her. Han får bare komme seg hjem til reiret. På tide Tyler får luft under vingene. Han flyr i hvert fall ikke høyt i kveld. Ok, nå er det nok. Jeg skal aldri glemme vår tid sammen, Tyler.